reiser vi ut på en liten påskeskiptur. Par-tre dager. Gleder oss. Det blir kjempefint det. Nå gleder jeg meg skikkelig. Lenge siden sist. Alt for lenge siden. Og etter tips fra Nordtrip Guide så reiser vi mot Herefoss. Vi skal rett og slett til noe som heter Slettene Hage. Og der skal vi treffe Gunn Elisabeth, som driver et bra sted med god mat og fin plass til mobilen. Og på veien fra Arendal og over mot Herefossfjorden fikk vi virkelig merke at vinteren er absolutt ikke over. Se på dette her. Og her, vet du hva er det merket med en egen Nordtrip-plass? Ja, for en plass. Og så rusler vi oppover for å treffe vertskapet. Nå er vi spente på hva som møter oss. Ja, det her er charmerende, altså. Bli med inn. Det er koselig, ja. Og så treffer vi Gunn Elisabeth og Geir. De som driver dette fantastiske stedet. Og de byr på husets eplemos mens vi prater litt om hva de holder på med her. Og Pia og jeg blir charmert i senk, altså, av dette stedet. Se her. Og så viser det seg at de selger også en del egenproduserte ting, som syltetøy og honning og sylta agurke, sylta rødbeter og eplemost og sylta gresskar og eplesirup og egg fra egne høner og mye mer. Velkommen til oss på Hagen Café. Her kan du sitte i drivhuset vårt og spise kjempegod mat. Se ut på høns og dyr som springer rundt i hagen. Alle er velkommen, enten du kommer i bobil eller en halabil, eller til fots. Og så, mine damer og herrer, hils på kokken Jan. Her har vi lagt en liten klassiker. Aha, så der. Der har du den der. Så skal vi på litt saker og ting her sånn. Oi, så deilig da. Ja. Å, den ser god ut. Ja, la den soufflere litt grann i ovnen der sånn. Og så bruker jeg det vi har. Nå ville damene ha kylling, så hadde jeg marinert sånn der cajun-kylling her. Og så litt sånn nice grønnsaker. Det er så enkelt, bare pisse litt sitronen i. Og så har vi litt urteolje her. Ja. Sånn, der. Erteskrider herfra. Og det er så godt også. Ja. Og sånn. Ja. Så tar vi litt av havsaltet mitt. Så er det litt kverna pepper. Det er tre typer pepper og litt kumin. Litt sånn lekete smake. Ja. Og da har vi greier liksom. Å, så fint. Også Gunn Elisabeth ser fornøyd ut. Og så rusler vi tilbake mot bobilen. Se på det her. Tenk deg hvordan dette her ser ut om sommeren. Sånn, ja. Selv om det fortsatt er vinteren, så koser disse seg her også, vet du. Men se her! Og her nede, vet du, er det jo fin badestrand. Og så blir det et par tre timer her nede ved vannkanten. Se den utsikten vi har fra bobilen. Ah. Kom og sett deg her. Deilig sola. Eplemosten, vet du, til Gunn Elisabeth og Geir smakte helt vidunderlig, altså. Da har vi litt grann igjen. Drakk opp noe oppå kaféen i sted. Skal vi kose oss i kveld. Og så er vi klare for middag. Da har vi bestilt tapas, vi, av kokken Jan. Gleder oss. Og Gunn Elisabeth kommer med litt av en overraskelse. Og så er det Paté de Campagne som vi har begynt å produsere for salget på gården, så det kan dere få kjøpt med dere. Mm-hmm. Med svinelever fra Vestølgård. Mm-hmm. Og så er det krydder kjøttboller av spansk type, og litt mer potetmos og oliven. Mm-hmm. Og koriander og litt salat på. Dag Uke fra egen gård. Herfra? Ja. Her er det rødløk, også sylta. Her er det ost fra Østeriet, som er nær Birkeland. Birkeland, ja. Her er det rødbett, som er fra eget, med rømme fra Ormeli. Her er det potetstappe, og så er det indrefilet fra okse og norsk. Dette her er sånn som jeg tykker, altså. Fantastisk.
Det er helt fantastisk. Ja, for en matopplevelse. Og så får vi gjester også, gitt. Ja, det er mye fett. Ja, det er mye fett. Det er så koselig, ja. Velkommen til oss. Har du tatt hornet ditt? Har du knekket hornet? Hei, dere to. For en dag. Natta. God morgen her fra Slettene Hage. Og nå skal vi opp til Jan og spise frokost. Den magiske kokken der oppe. Nå må bare Pia våkne først. Er dansk kokk og førstemaker. Og hans venn har oppskriften og levert til kongelige. Ja. Slått akkurat den oppskriften der. Frokost à la Jan. Mm. Så den har jeg fått av via at jeg er kjent igjen som heter Jesper. Jan, fantastisk å bli kjent med deg. Jeg fikk meg en ny venn hit. Og så er Pia og jeg klare for avreise. For et opphold vi har hatt. Takk for oss, Gunn, Elisabeth, Geir og Jan. Rett og slett et minne for livet. Veldig fint. Så fantastisk. Ja. Og nå skal vi besøke et gårdsmeieri på Åmli. Følg med!